er noen mørke skyer i horisonten her. Ja, det er sånn bestandig når vi driver og tresker. Da er forut treskeren, eller bytter takstein på taket, da er det regn på gang. Men det ser veldig bra ut så langt da. Dere har fått av en del kønn? Ja. Vi har kjørt av en 700 mål nå. Og det er litt igjen da, men vi har fått av det meste av høstveten. Det er vi glad for. Det er tiende sesongen dere drar i gang med felles maskin. Ja. Hva har erfaringen vært hittil? Ja, den er jo veldig bra. For det første så er det jo en utrolig kapasitet på den maskinen. Også at det er en bakketresk her er jo veldig bra. For det er, vi har en del leiejord, og det er litt sånn, ja, det er alt fra horesletting til veldig bakkete gårde her. Og da er vi nødt til å ha den type maskin for å ikke måtte søle for mye og alt det greiene der. Så det, han har fungert veldig bra, og god service har vi hatt fra leverandørene og sånn. Så det er bra. Nå er det kompanjongen som eier treskeren, men dere har drevet i fellesskap i mange år. Ja, vi har drevet sammen siden 2005. Har vi drevet. Så det har vært bare fryd og gammen, det sammen med familien Ødegård. Så det har vært veldig godt samarbeid. Det har det. Hva er bakgrunnen for å etablere et sånt samarbeid? Nei, bakgrunnen er egentlig det at jeg overtok jo gården i litt voksen alder, for å si det sånn. Og at det med samarbeid, og vi har såmaskin, jeg har såmaskin, og han har skurtresker, vi har samarbeid på sprøyting og gjødsling, og alt dette hjelper han i forhold til det å også få gjort det til riktig tid. Og vi har en del i jord vi kjører over, og da er vi på en måte avhengig av hjelpenavn og være til stede når det skal gjøres på best mulig måte, da, tror vi, for å si det sånn. Hvor mye areal er det treskeren har gått på hvert år? Den har gått ca. 4000 mål, som den går på et sted mellom, ja, det kommer noe sånn uforutsett tresking som ikke er planlagt, men sånn et sted mellom 3500 og 4000 mål er vel ikke å ta feil, tror jeg. Så den har gått, vært trofast. Det blir en del treskertimer og logistikk deretter. Ja, altså den som sitter i treskeren har det bra i forhold til den som må prøve å flytte av kønnene fra det ene stedet til det andre, på grunn av at det er ganske stor tank, og en 8-10 tons henger nå, det er halvannen tank, og da er den full, så da er det om å gjøre å ha noe større henger her, og bli kvittet, og få det inn i låver og silover. Ja. Du har hatt litt andre virksomheter ved siden av gårdsdriften også? Ja. Ja, vi driver med eiendomsservice. Og kompanjongen som sitter i treskeren, han har jo vært en habil samarbeidspartner der også. Så vi driver med vintervedlikehold og ja, grønt anlegg og alt dette her, sånn. Og det er veldig god kombinasjon i forhold til, drifta på gården. Få brukt redskapen maksimalt, synes jeg da. Sesongen for deg og Silje? Ja, visst. Ja, visst. Det er det. Da har vi tatt over gården fra nyttår. Så dette er første lasset som vi tresker her nå, ja. Hvordan er følelsen? Det er bra. Det ser bra ut. Tørt og fint, da. I hvert fall frem til nå, da. Det ser ut som det kan komme litt regn akkurat nå. Men frem til nå har vi ikke tørket mye kønn, nei. Kjempebra. Hvordan er logistikken etter at kønn her har gjort det? Nei, da er det. Vi har jo en mobil tørke som du ser der for så vidt, da. Som vi tørker kønn med, og så har han Otto, han har en tørke på gården sin. Så noe av det går gjennom der, og så er det, vi har lite lagringskapasitet for så vidt. Vi har noe gulv vi kan tippe på, men ellers så går stort sett mesteparten til mølla med en gang, da. Det er det. Men i drakt der så har de god kapasitet, så vi får unna en del, ja. Det gjør vi. Det er ikke bare gården dere har tatt over, drift av eiendomsselskapet også? Ja, vi har det. Vi har det. Vi får prøve å rydde litt snø og kløpe litt plen. Så det er, ja, det er moro. Trives som bonde? Ja, i hvert fall nå. Framtiden er å drive ihopes. Både du og Silje skal være engasjert i drifta. Ja, det er det. Det er det. Silje, hun har en jobb i sinne, og jeg jobber da i ansatt i det eiendomsservicefirmaet, ja, som også kornedrift er i tillegg, ja. Da fyller det opp ganske året ganske bra, ja. Og samarbeidet med Hans Otto, det videreføres. Ja. Vi kan ikke
eller noe annet. Det helt prima, rett og slett. Så det han som sprøyter for oss, og han som gjørsler og tresker, da. Og så det kjempefint. Det passer veldig fint i og med at vi har det firma også, som vi også driver en del med sånn midt opp på sommeren, da. Så passer det fint at han kan ta seg av den sprøytingen og gjørslingen. Så kjempefint. Du har fått prøvekjørt litt leksjon du også? Ja, jeg gjorde det nå i helgen. Hans Otto har vært gifta bort datteren sin, ja, i Bergen. Så da har jeg treska en par hundre mål nå i helgen, da. Og det var jo helt rått. Det er så maffig. Det er det tøffeste jeg har kjørt, egentlig. Dette bygg dere har fått i hus i dag, da. Hvordan ser Skurona ut videre for dere selv? Nå har vi, ja, hvis det ikke regnet kommer nå med en gang, så får vi til all bygget vi har på Stånia, og så har vi noen vårveite 200 mål igjen. Så er vi i mål, faktisk, ja. Så planer om noe høstsådd? Ja, vi har harva 100 mål allerede, ja, som vi kommer til å høste, ja. Det er planen. Og da er det høstveite det går i? Ja. Høstveite. Det er det. Så vi var veldig heldige med den høstveiten vi hadde nå. Den ga litt mersmak, ja. Bra, lykke til!